Nå skal det handle om det tilfellet der det er et misforhold mellom ventilasjon og perfusjon i lungene. Og i denne forelesningen, en ventilasjon som er redusert i forhold til perfusjon gjennomblødningen. Normalt er det jo et ganske tilnærmet 1-1 forhold mellom ventilasjon og perfusjon av lungene. Fra topp av lungene til bunn av lungene. Dette forholdet kan forstyrres ved en del patologiske tilstander. Det kan forstyrres bare vi legger oss på sofaen og sover middag. Da vil av og til de nederst liggende delene i lungene ikke delta i ventilasjon, så da får vi også et misforhold. Men av større klinisk betydning er forhold at det er større deler av lungen som ikke ventileres. Her har vi en situasjon hvor det er alveoler som ikke ventileres i det hele tatt. Vi ser at det fremdeles passerer blod som ikke er oksygenert, da, selvfølgelig. Det er blod, venøst blod som kommer i lungearterien. Det går forbi disse avsnittene som ikke ventileres, og blander seg med blod hvor normal gassveksling har funnet sted. Og da hjelper det ikke om gassvekslingen fungerer helt normalt i andre lungeavsnitt. Så lenge det oksygenerte blodet da blandes med blod hvor det ikke har skjedd gassveksling. Fordi den blandingen resulterer da i at oksygenmetning i det blodet som skal ut til kroppen, den blir redusert. Vi sier at i dette avsnittet, hvor gassvekslingen ikke finner sted, har vi en fullstendig skjønt. Da er VQ-forholdet null i dette avsnittet. I realiteten vil det være områder som er mer eller mindre godt ventilerte i de tilfellene hvor VQ-forholdet er under 1. Her har vi en tilstand som oppstår ved at deler av lunga har klappet sammen i en atlektase. Det kan også være en form for pneumoni, hvor alveolene fylles med inflammasjonslignende væske, mens det fremdeles går blodforsyning til dette området. Da oppnår vi en skjøntlignende tilstand i dette området. Det avstedkommer en nedsatt oksygenering. Så har vi på denne siden et forhold hvor det er krefter utenfra som trykker mot lungene og gir lungene mindre plass, slik at FRC blir redusert og normal gassveksling ikke finner sted. Hvis det da fremdeles går blodforsyning til dette området, så vil dette blodet da ikke delta i gassvekslingen og blande seg med blod hvor gassvekslingen er normal. Med det til følge at oksygeneringen av blodet som går til kroppen blir nedsatt. Kroppen har en mekanisme for å beskytte mot denne typen forstyrrelser. Den mekanismen går ut på at til områder som ikke ventileres, vil også blodforsyningen nedsettes. Slik at man ikke får denne tilblandingen av venøst blod til blod hvor gassveksling har skjedd som normalt. Og dermed vil blodet som går ut i kroppen da i mindre grad være preget av venøs tilblanding. Denne mekanismen kan for øvrig oppheves av en del medikamenter, en del vasodilaterende medikamenter, som for eksempel nitroglycerin. For å oppsummere, når ventilasjonen av lungene blir redusert i forhold til perfusjonen, så blir resultatet hypoksi, lav saturasjon av oksygen.